Leksjon 1. Å søke hjelp. Når du står overfor utfordringer og ingen er tilgjengelig for å hjelpe, hva gjør du vanligvis? I slike situasjoner når jeg ofte ut til familie og venner for støtte. Det høres klokt ut. Det er viktig å bygge et nettverk av mennesker vi kan stole på. Faktisk, noen ganger, bare å snakke med noen kan gi klarhet eller til og med en løsning. Jeg er enig. Det er beroligende å vite at vi ikke er alene i kampene våre. Absolutt. Sammen kan vi klare enhver storm. Har du noen gang opplevd en tid da du følte deg vanskelig å be om hjelp? Jeg har, men jeg har lært at sårbarhet ofte er en styrke, ikke en svakhet. Du gjør et utmerket poeng. Det krever mot å nå ut. Leksjon 2. Romservice delight. Jeg forstår at du vanligvis tilbyr romservice, er det riktig? Ja, faktisk. Vi streber etter å sikre at våre gjester får et komfortabelt opphold. Det høres fantastisk ut. Gjestene må elske bekvemmeligheten av å bestille fra komforten på rommene sine. Det gjør de absolutt. Det lar dem slappe av mens de nyter et måltid uten bryet med å kle seg ut. Så herlig! Hvilke typer retter bestiller gjestene ofte? Og en variasjon. Fra herlige frokostvarer til overdådige middager. Det er noe for enhver smak. Det føles veldig luksuriøst. Det må skape en forhøyet opplevelse for besøkende. Nettopp. Litt overbærenhet går langt i å forbedre den generelle tilfredsheten. Det bidrar også til et minneverdig opphold. Tross alt, hvem liker ikke å bli bortskjemt? Leksjon 3. Engasjement for fitness. Jeg trener vanligvis i omtrent en time hver dag. Det hjelper meg å holde meg i form. Det er prisverdig. Regelmessig trening er viktig for å opprettholde generell helse. Faktisk. Det har blitt en rutine som jeg virkelig liker. Hva med deg? Jeg prøver å innlemme fysisk aktivitet i hverdagen min også. Det styrker sinnet og kroppen min. Utmerket. Hvilke aktiviteter foretrekker du? Jeg liker jogging og yoga. De gir god balanse i treningsregimet mitt. Høres ut som en godt avrundet tilnærming. Syns du yoga er spesielt beroligende? Det gjør jeg. Det hjelper meg å dyrke mindfulness samtidig som jeg forbedrer fleksibiliteten. Det er en fantastisk kombinasjon. Kanskje jeg burde bli med deg på en yogaøkt en gang. Leksjon 4. Kunstklasseeventyr. Jeg liker ganske godt kunstklasse etter skoletid. Det gir et kreativt utløp. Så nydelig. Jeg antar at du og vennene dine har det veldig bra der. Det gjør vi! Ofte avslutter vi med å slette tavlene for læreren, noe som er ganske underholdende. Jeg kan bare forestille meg hvor morsomt det må være. Konkurrerer du for å se hvem som kan slette raskest? Av og til. Noen ganger blir det til et lekent løp. Det hele er gøy. Nå høres det herlig ut, og det må bidra til kameratskap blant vennene dine. Sikkert. Det fremmer en følelse av teamarbeid når vi omfavner vårt kunstneriske rot. Jeg elsker hvordan kreativitet kan føre til slike gledelige øyeblikk. Hvert penselstrøk eller slettet linje bringer latter. Det er ganske befriende. Leksjon 5. Enhet i mangfold. Har du lagt merke til styrken som kommer fra forskjellige etniske grupper som jobber sammen? Faktisk.
Enten det er svart, latinamerikansk, indianer eller en hvilken som helst gruppe. Hver bringer unike bidrag til bordet. Absolutt. Det er inspirerende å se enkeltpersoner forent til tross for deres mangfoldige bakgrunn. Nøyaktig. Hver kultur legger til et rikt lag til våre delte opplevelser, omtrent som et fargerikt billedvev. Det er avgjørende at vi feirer disse forskjellene da de øker forståelsen og inkluderingen. Nettopp! Når vi kommer sammen, skaper vi større muligheter for alle og bryter ned barrierer. Godt sagt. Samarbeid mellom ulike grupper legger faktisk grunnlaget for meningsfull fremgang. Jeg tror at enhet fremmer innovasjon, slik at vi kan takle utfordringer kreativt. Sammen? Vi kan presse fremover og skape en fremtid der alle trives. Leksjon 6. Tropiske herligheter. Har du noen gang besøkt en øy kjent for sin deilige sjømat og friske tropiske frukter? Ja! Min siste tur til en slik øy var rett og slett fantastisk. Smakene var ekstraordinære. Jeg kan bare forestille meg. Kombinasjonen av fersk fisk og levende frukt må ha vært herlig. Absolutt. Det er noe magisk med å smake på mat som høstes akkurat der på øya. Faktisk. Det er som om hver bit forteller en historie om sin opprinnelse. I tillegg er atmosfæren alltid så avslappet på øyene, noe som forbedrer matopplevelsen. Jeg er enig. Å spise utendørs med havbrisen er ganske overdådig. Ja! Har du prøvd noen spesifikke retter som etterlot et varig inntrykk? Den grillede mahi-mahi var fenomenal. Den ble parret med en tropisk salsa full av smak. Demak. Leksjon 7. Omfavne endring. Har du noen gang tenkt på hvordan endring kan føre til nye muligheter? Absolutt. Endring rydder ofte veien for personlig vekst og oppfyllelse. Det er sant. Mange frykter forandring, men det kan være en vakker katalysator for transformasjon. Ja, det kan føles skremmende, men blir ofte et springbrett mot større muligheter. Spott på! Å omfavne endring kan åpne dører vi aldri visste eksisterte. Videre lar det oss omdefinere stiene våre og utforske ukjente territorier. Nøyaktig. Noen ganger er det risikoen som er tatt, og troen sprang, som gir de mest givende resultatene. Jeg kunne ikke være mer enig. Vil du si at du har omfavnet betydelige endringer i livet ditt? Jeg har. Hver endring har formet meg til den jeg er i dag. Leksjon 8. Skjønnheten i parker. Visste du at parken ble etablert i 1919? Virkelig? Det høres ut som om det har litt av en historie. Hva var det med nettstedet som inspirerte opprettelsen? Vel, Colorado-elven renner gjennom tørt land, og parken fungerer som en levende oase midt i tørre landskap. Det må gi litt kontrast. En frodig helligdom midt i karrig land. Nøyaktig. Det tiltrekker seg både naturelskere og eventyrere, og søker tilflukt fra varmen. Jeg kan bare forestille meg hvor vakkert det må være, spesielt under villblomstblomstringen. Ja, disse fargene forvandler parken til en malers palett av livlighet. Det høres ut som en perfekt ferie for noen som søker ro.
Absolutt. Naturen har en måte å revitalisere ånden på, spesielt i slike pittoreske omgivelser. Leksjon 9. Spørsmål om nysgjerrighet. Har du noen gang vurdert viktigheten av spørsmål som begynner med «Hvem?» Sikkert. Spørsmål som «Hvem er den jenta i den blå kjolen?» kan vekke nysgjerrighet og diskusjoner. Absolutt. Det er fascinerende hvordan slike spørsmål kan føre til dypere fortellinger. Ja! De fører ofte til utforskninger av historier og forbindelsene mellom mennesker. Og det fremhever betydningen av å forstå omgivelsene våre og karakterene i dem. Godt sagt. Hver person har en unik reise verdt å bli kjent med. Nettopp. Det gjenspeiler vårt iboende ønske om å koble til og forholde seg til andre. Spørsmål kan være broen som bringer forskjellige perspektiver sammen. Hvem visste at å stille et enkelt spørsmål kunne avdekke et rikt billedvev av liv? Leksjon 10. Medisinske funderinger. Opplever du brystsmerter eller feber? Nei, jeg kjenner bare en kilende følelse i halsen. Det er ganske plagsomt. Det høres ubehagelig ut. Har du prøvd noen rettsmidler? Jeg har prøvd honning og varm te, men det ser ut til å være sta. Kanskje en skje ingefær kan gjøre susen? Det kan være ganske effektivt. Det er et fantastisk forslag. Jeg skal prøve det. Opplever du ofte slike opplevelser under endringer i været? Ofte. Kroppen min ser ut til å signalisere meg når det er et skift, som en vervinge. Ganske kreativ analogi. Det er som om du har et innebygd barometer. Leksjon 11. Teknisk snakk. Er det en 15-tommers bærbar PC du har med deg? Ja, faktisk. Det er min pålitelige følgesvenn for arbeid og fritid. Det er den perfekte størrelsen for bærbarhet. Har du en spesifikk pose til det? Ja, jeg har en beskyttende hylse som holder en trygg mot riper og støt. Det høres praktisk ut. Det er viktig å sikre slik verdifull teknologi. Faktisk. I tillegg er vesken stilig, noe som er en ekstra bonus. En vinn-vinn-situasjon. Jeg vil gjerne finne en fasjonabel, men funksjonell veske til nettbrettet mitt også. Det kan være litt av en utfordring. Har du utforsket alternativer i den lokale teknologibutikken? Det har jeg, men ofte er valgene enten kjedelige eller overprise. Leksjon 12. Livet på andre planeter. Jeg tenker ofte på forholdene som trengs for at intelligent liv skal utvikle seg i dette universet. Fascinerende tanke. Det virker svært usannsynlig å forekomme på noen planet. Faktisk. Oddsen blir ofte diskutert i vitenskapelige kretser, tror du ikke? Ja. Det reiser spørsmål om hvor unik planeten vår virkelig er. Hva tror du er den mest kritiske faktoren for at livet skal utvikle seg? Kanskje et stabilt klima og tilgang til viktige ressurser som vann? Veldig gyldige poeng. Det ser ut til at mange forhold må samsvare perfekt, omtrent som et kosmisk puslespill. Faktisk! Og hvis intelligent liv eksisterte andre steder, hvordan kan de være? Man kan bare forestille seg de kan være helt forskjellige fra oss. Leksjon 13. Morgeninnsjekking. God morgen. Hvordan sov du i går kveld? God morgen. Jeg hadde en avslappende søvn. Takk for at du spurte. Hva med deg?
Jeg sov ganske godt også. Det ser ut til at i dag er en lys begynnelse. Faktisk, en forfriskende start kan sette tonen for hele dagen. Absolutt. Jeg synes alltid at en god morgen kan føre til uendelige muligheter. Ganske sant. Hvilke planer har du for dagen fremover? Jeg har noen ærend å kjøre. Kanskje jeg skal belønne meg selv med kaffe etterpå. En fantastisk idé. Hvilken smak foretrekker du? Jeg liker en karamellatte. Det gir et søtt preg på dagen min. Leksjon 14. Simpsons arv. Simpsons berømte frifinnelse var mer enn bare en drapssak, tror du ikke? Absolutt. Det fremhevet rasespenningene som er utbredt i samfunnet. Faktisk, rettssaken ble en refleksjon av større sosiale spørsmål på den tiden. Det fungerte som en uventet linse inn i rettssystemet og dets implikasjoner. Medienes vanvidd rundt rettssaken var også noe ganske ekstraordinært. Nøyaktig. Det var som om rettssaken ble et kulturelt fenomen. Og det utløste store diskusjoner om raseforhold i Amerika. Ja, det viste hvor tett sammenvevd rettferdighet og samfunnsoppfatninger kan være. Selv nå fungerer rettssaken som en betydelig case-studie innen jus og sosiologi. Leksjon 15. Grunnleggende kjøring. Når det gjelder å lære å kjøre, er det viktig å øve på å øke hastigheten og bremse, ikke sant? Absolutt. Disse ferdighetene er grunnleggende for enhver vellykket sjåfør. Til å begynne med er det godt å øve på å kjøre på et stort åpent rom, for eksempel en tom parkeringsplass. Ja! Det gir et trygt miljø for å mestre de grunnleggende manøvrene. Jeg husker at jeg følte meg overveldet med det første, men tomme rom hjalp meg med å få selvtillit. Det er ofte tilfellet. Alle begynner et sted. Når det grunnleggende er mestret, føles kjøring i trafikken mye mindre skremmende. Faktisk. Gradvis eksponering for travle gater kan føre til forbedrede kjøreferdigheter. Hvilke tips har du for noen som bare lærer å kjøre? Leksjon 16. Natur og historie. Foretrekker du å oppleve skjønnheten i naturen eller besøke historiske steder? Jeg liker begge deler. Jeg er imidlertid tilbøyelig til historiske steder. Så en blanding av begge kan tilby det beste fra begge verdener. Absolutt. Kanskje ville det være ideelt å besøke gamle ruiner omgitt av fantastiske landskap. Det høres fantastisk ut. Det skaper en forbindelse mellom fortid og nåtid. Ja! Historien har en måte å forme landskap på, ikke sant? Det gjør det absolutt. Historiene bak hvert monument fascinerer meg. Å være på slike vakre steder kan fremkalle en følelse av undring over tid. Jeg er enig. Natur og historie skaper uforglemmelige opplevelser. Leksjon 17. Mysterieskepsis. Jeg har nettopp begynt å lese en mystisk roman om en savnet person. Det høres spennende ut. Og hvem er forfatteren? Den er skrevet av en kjent detektiv-fiksjonsforfatter. Jeg er nysgjerrig. Hva med plottet fascinerer deg mest? Vridningene får meg til å gjette. Hver side avslører en ny ledetråd. Jeg elsker når en roman holder deg på kanten av setet ditt.
Nettopp. Spenningen legger til et spennende lag til fortellingen. Høres spennende ut. Jeg må lese den når du er ferdig. Jeg vil gjerne låne den ut til deg. Leksjon 18. Thanksgiving-tradisjoner. I dag fortsetter tradisjonen med Thanksgiving med familier som samles for å feire. Det er virkelig en hjertevarmende tradisjon. Deltar du i festlighetene med familien din? Sikkert. Vi samles for å feste på en stor fugl, typisk en kalkun, som alle ser frem til. Forberedelsen av kalkun er ganske et kjærlighetsarbeid. Hva serverer du vanligvis ved siden av? Vi har vanligvis fylling, potetmos og tranebærsaus. Det er et overflødighetshorn av smaker. Høres deilig ut. Har du noen hemmelige oppskrifter du følger? Det gjør jeg. Min bestemors fyllingsoppskrift er en verdsatt familiehemmelighet. Den inneholder urter som virkelig løfter retten. Jeg vil gjerne lære det. Kanskje vi kunne ha en matlagingsøkt sammen før ferien? En fantastisk idé. Å dele familieoppskrifter er som å overføre en del av kulturen vår. Leksjon 19. Kunstige utflukter. Jeg planlegger å besøke et kunstgalleri i helgen. Lyst til å bli med? Jeg vil gjerne. Gallerier har en måte å inspirere kreativitet på. Absolutt. Har du noe imot at jeg blir med deg også? Ikke i det hele tatt. Jo mer, jo bedre. Vi kan sette pris på kunst sammen. Perfekt. Det er alltid fascinerende å diskutere våre tolkninger av stykkene. Faktisk. Kunst kan være en fantastisk katalysator for samtale. Nøyaktig. Har du en bestemt kunstner eller utstilling i tankene? Jeg er spesielt glad i impresjonistisk kunst. Det er noe magisk med disse penselstrøkene. Ah ja, måten de fanger lys og bevegelse på er fascinerende. Leksjon 20. Sikkerhetsinnsikt. Kjenner du rollen til sikkerhetshunder på flyplassen? Ja, de er avgjørende for å oppdage ulovlige gjenstander, ikke sant? Nettopp. Deres skarpe luktesans er en uvurderlig ressurs for å holde reisende trygge. Det er fascinerende hvordan de kan oppdage stoffer som ikke kan oppdages for menneskelige sanser. Nøyaktig. De er som superhelter med ekstraordinære krefter. Faktisk. Jeg vil si at de fortjener æresmerker for sin tjeneste. Absolutt. Bidragene deres blir ukjent mesteparten av tiden. Det får en til å sette pris på det harde arbeidet og treningen som går inn i disse utrolige hundene. Ganske sant. Det er bemerkelsesverdig hvordan en skapning kan hjelpe til med å opprettholde sikkerhet i så massiv skala. Leksjon 21. Fremtidige utstillinger. For kommende utstillinger synes jeg det er prisverdig å gjøre tidlige forberedelser, ikke sant? Absolutt. Planlegging fremover sikrer en jevnere opplevelse for alle involverte. Det er viktig å skape en atmosfære som gjenspeiler temaet for utstillingen. Faktisk. Atmosfæren setter tonen slik at besøkende kan engasjere seg fullt ut. Har du deltatt på noen utstillinger som etterlot et varig inntrykk på deg? Ja, jeg husker en lokal kunstmesse som viste frem samfunnskunstnere. Kreativiteten var smittsom. Hvor fantastisk! Slike hendelser fremmer forbindelser og gjør det mulig for kunstnere å dele historiene sine. Nøyaktig.
Det bygger bro over hull og oppmuntrer til samarbeid mellom kreative. Det virker viktig å støtte lokale kunstnere på uvurderlige måter. Leksjon 22. Skatter for hagesalg. Har du noen gang lagt merke til at forhandlere ofte løper om verftsalg før andre? Ja, de vil sikkert sikre de beste tilbudene før de forsvinner. Det virker strategisk. Den tidlige fuglen får absolutt ormen, tror du ikke? Avtalt! På den måten har de det fineste utvalget å velge mellom. Det gir perfekt mening. Hver skatt fortjener et ivrig øye for å finne den. Ganske riktig. Det er morsomt hvordan litt konkurranse kan drive en slik entusiasme. Absolutt. Du vet aldri hvilke perler som venter i noens gamle eiendeler. Og ofte kan de skjulte perlene bli verdsatte minnesmerker. Nøyaktig. Hva med å planlegge et hagesalgseventyr i helgen? Leksjon 23. Skandinavisk ro. Har du hørt hvordan skandinaviske land blir sett på i dag? Ja, de er kjent som eksepsjonelt fredselskende nasjoner. Det er ganske prisverdig. Hva er noen faktorer som bidrar til dette omdømmet? Jeg tror deres sterke fokus på sosial velferd og likestilling spiller en betydelig rolle. Faktisk, vektleggingen av fellesskap fremfor individualitet fremmer harmoni. Ganske riktig. Deres progressive politikk skaper et støttende miljø for alle. I tillegg bidrar den høye livskvaliteten til en fredelig tilværelse. Absolutt! Det ser ut til at når folk er fornøyde, blir konflikter mindre sannsynlige. Det er en herlig tanke nabolag forankret i medfølelse og forståelse. Leksjon 24. Organisasjonshjelp. Trenger du hjelp til å organisere møter eller avtaler? Det ville være utrolig nyttig. Noen ganger kan det føles overveldende å koordinere alt. Jeg forstår helt. En godt strukturert tidsplan gjør hele forskjellen. Faktisk. Jeg opplever ofte at livet mitt blir kaotisk uten en solid plan. Hvilke verktøy eller metoder bruker du vanligvis for organisering? Jeg stoler sterkt på digitale kalendere. De holder alt på ett sted og minner meg. Flott valg. Foretrekker du en mer tradisjonell tilnærming som en planlegger eller notatbok? Jeg har prøvd begge deler, men jeg synes digitale verktøy er mer effektive for mine behov. Ganske praktisk. Evnen til å sette påminnelser er en livredder. Leksjon 25. Naturens dusør. Mount Assiniboine og det fantastiske landskapet langs grensen mellom Alberta og British Columbia er fengslende, tror du ikke? Absolutt. De 7 reservatene tiltrekker seg flere besøkende hvert år for sin imponerende utsikt. Faktisk. Det er bemerkelsesverdig hvordan naturen kan trekke folk til å utforske sin skjønnhet. Ganske sant. Hvert fjell ser ut til å ha en historie etset inn i sitt steinete ansikt. Ja! Å vandre i slike naturskjønne områder må føles som å legge ut på et storslått eventyr. Det er det virkelig. Den friske luften og de fantastiske panoramaene forringer både kropp og ånd. Jeg kunne tilbringe dager med å vandre disse stiene, avdekke nye severdigheter. Meg også. Naturens ro gir et perfekt bakteppe for refleksjon. Og la oss ikke glemme dyrelivet. Hvert hjørne kan avdekke sine egne fascinerende innbyggere.
Leksjon 26. Thanksgiving-fest. Er du spent på den kommende Thanksgiving-feiringen? Absolutt. Det er en fantastisk tid for familier å samles. Vi spiser vanligvis en stor fugl, gjør vi ikke? Ja, faktisk. Kalkunen er som stjernen i showet. Jeg må si at forberedelsen som går inn i matlagingen kan være ganske vanskelig. Nettopp. Familien min diskuterer ofte den beste fyllingsoppskriften. Alle har sin egen mening. Slag om fyllingen. Er det salvie eller tradisjonelt brød som vinner ut? Det er et omstridt spørsmål, helt sikkert. Men til slutt drar alle med full mage og glade hjerter. Nå, det er det som betyr noe. Den hemmelige ingrediensen er alltid kjærlighet, tror jeg. Godt sagt. Kanskje vi hver burde prøve å ta med en ny rett til bordet i år. Leksjon 27. Søkerstøtte. Når du møter utfordringer, hvordan søker du vanligvis hjelp? Jeg pleier å nå ut til familie og venner for støtte. Det er trøstende å vite at jeg ikke er alene i kampene mine. Det høres klokt ut. Fellesskap og forbindelse kan utgjøre en enorm forskjell i tøffe tider. Absolutt. Noen ganger er et lyttende øre alt man trenger for å føle seg bedre. Det er sant. Det er viktig å skape et nettverk av støtte, spesielt når du står overfor utfordringer. Har du noen gang følt deg nølende med å nå ut? Jeg har. Det kan være vanskelig å innrømme når du trenger hjelp, men det er et tegn på styrke, ikke svakhet. Godt sagt. Hver gang jeg når ut, opplever jeg at venner er mer villige til å hjelpe enn jeg opprinnelig trodde. Ja! Det kan fremme dypere forbindelser og styrke relasjoner. Leksjon 28. Romservice luksus. Jeg tror de fleste hoteller tilbyr romservice for en koselig matopplevelse. Ja, det gjør de. Det lar gjestene nyte måltider uten bryet med å kle seg ut. Hvor luksuriøst! Hva slags retter liker du å bestille? Jeg foretrekker frokost på sengen når jeg reiser. En varm kopp kaffe og bakverk kan lyse opp hver morgen. Det høres herlig ut. Det er noe spesielt med å nyte frokosten rolig. Absolutt. Og til middag, noe lokalt vekker alltid interessen min. Flott tilnærming. Det er en fantastisk måte å utforske kjøkkenet i området. Definitivt. Dessuten er bekvemmeligheten med romservice vanskelig å slå etter en lang dag med utforsking. Ganske sant. Det gir et lag med komfort til reiseopplevelsen, ikke sant? Leksjon 29. Forskningsutflukter. Strender og fjell gir de perfekte feriemulighetene. Det er en god idé. Vi kan også undersøke hva hvert sted tilbyr. Jeg skal søke etter de beste strendene for solnedganger og avslapning. I mellomtiden vil jeg finne spennende fjellstier for turopplevelser. Perfekt. Vi kan lage en omfattende reiserute sammen. En fantastisk plan. Å utforske nye steder er alltid spennende. Hva med lokale spisesteder? Å prøve nye matvarer er viktig. Absolutt. Hver region har vanligvis unike kulinariske herligheter. Tror du at vi også bør vurdere å besøke lokale kulturelle steder? Leksjon 30. Avklaring av beslutninger. Det gir mening.
Hva gjør du med alle tingene du rydder ut? Jeg pleier å donere gjenstander som fortsatt er i god stand. Et edelt valg. Å gi er alltid en prisverdig handling. Jeg er enig. Andre drar stor nytte av det vi ikke lenger trenger. Har du noen gang prøvd å selge noen av varene dine på nettet? Av og til. Det kan være ganske givende, men også tidkrevende. Jeg kan forestille meg. En skatt kan finnes i det vi anser som søppel. Nettopp! En annen skatt er gjemt i våre rydderier. For en fin måte å praktisere bærekraft på. Leksjon 31. Unike funn. Når du handler, er det viktig å se etter unike brikker som det. Jeg forstår helt. Å finne noe spesielt kan være spennende. Det gir deg en følelse av individualitet, ikke sant? Absolutt. Et unikt element forteller en helt egen historie. Det er som å oppdage skjulte skatter som venter på din beundring. Nøyaktig. Og hvert stykke legger karakter til samlingen din. Jeg føler meg alltid dyktig når jeg oppdager noe sjeldent. Tilfredsheten er uten sidestykke. Hvilke unike gjenstander har du funnet? Jeg fant en gang en vintage skrivemaskin med en fascinerende historie. Leksjon 32. Monopol for tjeneste. Den forretningsmodellen genererer veldig høy fortjeneste fordi de har monopol på hockeymarkedet. De kan begrense salg og handel av spillere når det trengs. Det virker litt urettferdig for spillerne, ikke sant? Det er absolutt en kompleks situasjon, som balanserer fortjeneste og rettferdighet. Kontroll over spillere kan også føre til oppblåste kontrakter. Nøyaktig. Spillernes talenter er ofte fanget i disse avtalene. Det får en til å lure på etikken til slike monopoler. Profitt skal ikke komme på bekostning av rettferdighet. Kanskje nye regler er nødvendige for å jevne ut spillereglene. Leksjon 33. Avdelingsdynamikk. Hvilken avdeling jobber du i? Jeg er i økonomiavdelingen. Hvordan trives du med rollen din? Jeg er i markedsføring, og det er ganske dynamisk. Markedsføring må være spennende. Så mange kreative muligheter. Faktisk. Hver kampanje føles som et nytt eventyr. Det høres givende ut. Hva har vært din mest vellykkede kampanje? Vi lanserte et produkt med en sprø, iøynefallende annonse og så fantastiske resultater. En god markedsføringsstrategi gjør alltid en forskjell. Ja, tall kan være ganske spennende, akkurat som finansverdenen din. Leksjon 34. Sunn mat. Jeg tror vi bør innlemme mer plantebaserte måltider i kostholdet vårt. Det er kjempebra. De kan være så deilige og næringsrike. Nøyaktig. Det er utallige oppskrifter å utforske. I tillegg fremmer de bedre helse og er miljøvennlige. Det er en vinn-vinn-situasjon. Hva har du prøvd nylig? Jeg lagde en herlig kikertsalat med mange fargerike grønnsaker. Det høres levende og tilfredsstillende ut. Jeg er fascinert. Jeg deler gjerne oppskriften. Hva med deg? Jeg prøvde nylig en linsekarri som blåste tankene mine. Leksjon 35. Distraherte liv.
Det er sant, vi går glipp av så mye på grunn av vår konstante rulling. Det er ganske alarmerende hvordan vi blir limt til skjermene våre. Ikke sant? Vi glemmer ofte å sette pris på verden rundt oss. Faktisk. Det kan imidlertid være vanskelig å bryte vanen. Kanskje vi bør sette av bestemte skjermfrie timer? En fantastisk idé. Det kan oppfylle våre sosiale engasjementer bedre. Ja, å koble til igjen personlig kan bringe tilbake ekte øyeblikk. Absolutt. La oss planlegge noen utflukter utenfor skjermene våre. Tenk deg historiene vi skal lage uten telefoner.